Ja, jeg skal synge Trudsanger. Ja, da finnes sangren. Det Rebecca St. James som skriver han. Han finner inspirasjon fra Matteus 25, vers forutsettet til 14. Vi leser på det. Ta så kongen sier vi det som er høyt med vi han. Kom her til henne var sikna om kjafær i munnen. Og feir du ikke til i arm som tykkene vi er i lia fra tøy at hver av dem var kronta. Du, det var svenke og til gammel at eta. Jeg var tiste og til gammel at drekka. Jeg var økonomer og til huske meg. Jeg var nætjen og til klatte meg. Jeg var sjuk og til vidtja av meg. Og jeg satt i fengke hos meg og til kom jeg finne meg. Ta hun hinner at så svær hun og sier, Herre, når skal vi til svenke og gøte at eta? Etter tiste og gøte at drekka. Når skal vi til økonomer og huske til etter nakt? Naktan og klatte til dem. Når sjøer vi til sjukene etter fengke hos oss, og kommer finne til dem. Og kong skal svære og sier til dem, Sanja sier til dem, så sa som ditt at gjør seg til meg øynene hos minste brødmøyden, da har de gjørst det med meg. Ja, hvis det sanker og ikke gutt hos en kjørs. Water, it's